Nå står vi og ser utover bydelen Grorud da. Vi har ca. 24 000 innbyggere her vi. Og vi har vel ca. 200 små og store individer som har individuell plan. Martin har akkurat fylt 18 år. Han har cerebral parese og en lett psykisk utviklingshemming. Martin, har du mat? Ja, det er mat, ja. Hva Martin og familien trenger til enhver tid, endrer seg med årene, og han har fått utarbeidet individuell plan for sine behov. Det er koordinerende enhet i bydelen som har ansvaret for at individuell plan blir gjennomført på beste måte. I Grorud har Stein Kaldal og Anne-Kristine Lerdal laget et system som sørger for at koordinatorene får systematisk opplæring og tett oppfølging. Anne-Kristine og jeg her, vi har bygd opp et system for individuell plan som vi er ganske stolt av egentlig. Vi alt fra da å vurdere hvilken brukere som skal ha individuell plan, til å ha laget ganske god skriftlig informasjon på flere språk, til å gi opplæring av koordinatorene, og ikke minst, noe som er veldig viktig, å gi veiledning etter opplæring, altså oppsøkende veiledning, er kjempeviktig. En individuell plan er viktig som et bindeledd mellom oss og bydelen. Det er kanskje det viktigste bindeleddet vi har. Og uten det ville vi måtte forholde oss til mange flere mennesker. For Martin og familien tenker jeg at det er viktig at jeg som koordinator har vært der og møtt dem på det jeg opplever som har vært en god måte. Jeg har vært der over tid, fulgt dem i vanskelige situasjoner, overgangssituasjoner. Og vi har bidratt sammen, Martin, sine foreldre og jeg, til å finne ut hvem er viktig å ha med i samarbeidet for å kunne gi best mulig oppfølging til Martin og til dem. Ved å da ha et styringsverktøy i bånd, så blir det ikke bare et superråd, men det blir faktisk et hjelpemiddel til å bli enda mer målrettet på hvor er vi og hvor skal vi hen. Og for oss da, som koordinerende enhet, å skape trygge koordinatorer som også skjønner sin rolle, det er betydningsfullt for veldig mange mennesker. Bydelen som sådan vil også kunne spare mye på at det er bare én som koordinerer, i stedet for at det da blir henvendelser fra mange ulike deler. It's true.